Hei! I dag skal vi gi dere mange gode sminketips. Og jeg skal sminke Ida. Forhåpentligvis kan vi gi deg mange gode løsninger på hvordan du kan sminke deg på sommeren. Bli med inn da! Hei! Som jeg forklarte i stad, det tid for sommer, det tid for flotte farger og en gyllen fin hud. I dag skal vi sminke Ida. Hei! Johannes. Ida. Jeg starter først med denne her. Den gir deg en liksom glow og en aura som menn og unggutter vil bare elske. Hvordan føles det nå? Det føles bra. Det er en vakker sommermorgen, og du skal ut og bade ut på stranden, altså fest på kvelden. Hvordan tenker du med tanke på sminke og plagg, både til badinga og festinga på kvelden? Nei, det er kanskje smart å ikke ta på for mye når man skal bade, for da renner du av, og så kan man heller sminke seg litt nærmere. Ja, det er veldig bra sagt, men hvis du skal bade, så er det en ting som jeg alltid anbefaler mine kunder. Og det er denne fra Body Shop.